VokoChat. Nå skal jeg ha en rask gjennomgang med dere i VokoChat-oppsettet. Jeg åpner opp VokoChat, og det første som kommer opp da, er at den får valget om det skal være for barn eller ungdom voksen. Det er en stor fordel, fordi at hvis jeg som ungdom eller barn får VokoChat, og så ønsker et mer voksenvokabular, så kan jeg enkelt endre det og beholde alt du har personalisert og redigert inni der. Nå velger jeg for barn og starter opp, og da vil griden neste gang åpnes opp i dette oppsettet. Men man kan også enkelt endre det ved å gå i mitt verktøysett og gå på innstillinger, og så ligger det her endre ordforråd. VokoChat har fokus på beskjeder og ikke rett uttale. Oppsettet det er laget så forutsigbart som mulig, så det er enkelt og raskt for bruker å få sagt det en ønsker. Det er ikke noe kjernevokabular i dette oppsettet, sånn som det er i Supercore. Men det er inneholder et stort omfang, og du får uttrykt mye. Det her er startsida i VokoChatten, og de 6 første feltene her, som har et farget hjørne, har fokus på beskjeder. Hva er det jeg trenger, og hva er det jeg ønsker å få sagt? Og ting som er viktig å få sagt ligger høyt oppe til venstre. Så det dere ser her at layouten også gjør det forutsigbart for brukeren, med at når det er en farget avkapp og hjørne, så sier den det som står der. Jeg vil. Og du kommer rett inn på en ny side. Ja, hva er det jeg vil? Vil jeg leke noe? Gjøre noe? Vil jeg ha noe å spise? Noe å drikke? Er det i forhold til noen personer eller steder? Og så videre. Hvis jeg vil ha noe å drikke. Noe å drikke. Vann. Dere ser at jeg får kjapt mulighet til å få sagt noe. Ingen presis setning, men jeg får uttrykt det jeg vil. Det som også er lagt inn her i de 6 her, er at jeg trenger ikke trykke på slett-knappen for å slette det som står i skriveområdet. Så hvis jeg går videre her på at hvis jeg har behov for å fortelle at jeg har vondt i ryggen. Noe er galt. Så ser dere at det slettes, det kommer opp, noe er galt. Og det kommer nye valg på denne siden. Med kroppen min. Rygg. De neste feltene her går videre til en side som kan være viktig i forhold til at det er behov for å si noe kjapt. For eksempel at jeg må på do. Do. Og så videre. Praten, den gir deg en veldig fin mulighet til å få uttrykt ting der det til venstre har de startfrasene. Med hei og hvordan går det? Dere ser at nederst her så er det et avkappet hjørne som gir deg mulighet til flere hilsninger. Og det ligger også ferdige felter inne som du kan legge inn. Og mine fraser. Hva er det jeg har behov for å si kjapt, eller hva er det barn på min alder sier som kan være nyttig for meg å ha her? Eller for eksempel slenguttrykk som benyttes på det stedet ned. Under personer så ser dere at her ligger det også generelle ord, men her er det viktig at den får lagt inn bilder av familie, venner, mine voksne, og så videre. Så når jeg trykker på familien min her, så jeg har fått lagt inn bilder av mamma, og så gjenstår det litt ting, og da må man gå inn og redigere. Det samme er under steder, der vi har mine steder, der man må få lagt inn det man har behov for. Så her er det veldig bra rom for å få uttrykt mye. Dere så
at når jeg gikk inn på noe galt eller jeg vil, så kommer jeg inn på nye sider. De kan man også finne her under flere ord. Hvis jeg bare vil snakke om kroppen her, går jeg videre inn her, da kommer jeg til den samme siden som vi så i sted. Det vil si at det også er forutsigbart for bruker. Rygg ligger på samme sted, for den er linket til den samme siden. Under mitt verktøysett så er det tanken her en støtte til kommunikasjon for brukeren. Her kan brukeren kjapt si litt om hva han heter, hva han er interessert i, kan kjapt spørre hva med deg. Da vil du også se, her står det jeg heter, jeg bor. Hvis jeg trykker på hva med deg, hva med deg? Så står det der, hva heter du, hvor bor du? Det ligger på samme sted. Så hvis jeg får et spørsmål tilbake, da, hvilken musikk liker du? Så kan jeg gå tilbake igjen til om meg, og gå rett på den samme feltet. Jeg liker å høre på Kaptein Sabeltann. Under mitt verktøysett så er det også en del fine ting som går på i forhold til min ask. Det blir nesten som et type kommunikasjonspass. Hva som er viktig, hvordan dere kan hjelpe med hvis jeg blir lei meg. Det er hvordan jeg kommuniserer. Ting jeg liker, ikke liker, også viktig. Så det kan være til stor nytte for hjelperne rundt. Den har også to veldig fine. Den her har fokus på mental helse. Jeg snakker med meg selv. Her kan jeg si til meg selv at jeg kan klare dette, eller jeg er stolt av meg selv. Legg inn det som er hensiktsmessig for brukeren. Og også gode avslappningsteknikker. Slapp av. Hva trenger jeg da? Jo, jeg trenger å puste dypt eller holde hender. Kan jeg vise deg bildene mine? En veldig fin Kan jeg vise deg bildene mine? Ting å benytte i starten. Der du for eksempel kan legge inn, hvis den har vært på en tur, kan jeg legge inn et bilde der. Man kan forklare litt om hvem som var der, hvor det var, hva han gjorde og andre ting. Det kan være veldig motiverende for en bruker å komme hjem til mamma og pappa og fortelle det. Så dette oppsettet er veldig fint og inneholder mange ting som vil gi god kommunikasjon for brukeren.